Hareide, vær så god. Gode president, jeg vil starte med å gi en takk til statsministeren for den meldingen som hun gav til Stortinget. Dette var den utgangen som var rett, en så alvorlig sak. Og det er verdig at justisministeren på eget initiativ tar konsekvensen og trer tilbake. En slik sak som dette handler ikke om å vinne eller å tape. Det handler om anstendighet. Det er viktig å huske på en dag som denne. Og den anstendigheten, den må gjelde oss alle. Denne saken handler om tillit. Tilliten der ute i samfunnet. Tillit mellom folk. Tillit mellom folk og politikere. Tillit mellom politikere. Tillit mellom posisjon og opposisjon. President, det er spørsmålet om tillit som er grunnen til KrFs sterke engasjement i denne saken. Fordi vi kjemper for et samfunn der alle kjenner et ansvar for hverandre. Kall det gjerne sosial kapital. Kall det gjerne samfunnslime. Kall det gjerne anstendighet. Det er nettopp det felles engasjementet for en anstendig politisk debatt og en anstendig offentlighet som gjør også at denne saken vekker så sterke reaksjoner. Noen har sagt at det var bare en Facebook-post, at dette er en debatt om debatten. Jeg vil ta avstand fra en sånn bagatellisering. Det alvorlige er innholdet og hva det nører oppunder. Når tilliten til justisministeren for mange av oss ble borte, er det også for at denne saken føyer seg inn i et større mønster, president. I vår vurdering har vi ikke bare sett på denne saken, men vurdert tillit i en helskap. En statsråd skal bygge brue, ikke bygge murer. En statsråd skal inkludere, ikke ekskludere. En statsråd skal bidra til tillit og ikke mistillit. Statsråden har karakterisert det å hjelpe mennesker i nød som å bære folk på gullstol. Mennesker som har det så krevende og så krevende liv at vi ikke kan forstå det. Statsråden har talt om godhetstyranni, som det, om det er mindre godhet vi trenger. Statsråden har stilt seg bak krenking av kirkeasyl. Statsråden har sagt at KrF er ikke opptatt av å hjelpe mennesker i nød når vi øker bistanden, men bare får fram vår egen godhet. Flere av utspillere har hatt et preg som ikke har vært en statsråd verdig, som har vært splittende og som har tatt fokuset vekk fra de politiske sakene. Høyreekstremismen og andre former for ekstremisme er på frammarsj i Norden. Og det er nettopp i sosiale medier disse kreftene florerer og henter sin næring. Det er det som ligger bak alvoret i denne saken. Og det er denne justisministeren som har hatt nettopp det øverste ansvaret for å bekjempe høyreekstremismen i Norge. Ansvaret for beredskapen vår, for kriseledelse. Statsminister Erna Solberg har i 5 år tillatt FRP å drive med dobbeltkommunikasjon i regjering. Det har også preget den offentlige debatten på en svært negativ måte. KrF ønsker anstendighet i norsk politikk og i det offentlige ordskiftet. Derfor må det bli slutt på polariserende, splittende retorikk og framferd. Det har statsministeren et viktig ansvar for, både i egen regjering og i regjeringspartiet. Statsministeren har ansvaret for at hverken statsråder eller regjeringsparti får drive fram med dobbeltkommunikasjon. Nå må det settes en annen standard for det offentlige ordskiftet og for hva en kan gjøre og si i storting og regjering. President,
Jeg stoler på at statsministeren nettopp vil sørge for dette.